Andreas van der Spa Arendal vinner 3-1. Der lå under 0-1. Fortell om snuoperasjonen. Nei, vi ble enige før kampen om å ta oss god tid. Uansett hva som skjer, og stå på helt ut. Jeg synes vi gjør en bra kamp. Fra sist kamp så fikk vi ikke holdt så mye på ballen, men vi klarte å bygge på den nå. Samtidig så hadde vi et jævlig bra press. Pressspill som gjorde at ja, egentlig så burde vi hatt flere mål enn vi har i dag. Så nei, det er en bra kamp. Sist kamp mot Skeid så nikket du i tverleggeren. Nå nikket du i mål. Fortell litt om scoringen der. Nei, jeg ble lovet tre par sko av bestefaren min før kampen, så da tenkte jeg, ja, jeg tar det. Så hvis jeg skårte, så får jeg tre par sko, og det gjorde jeg. Så da er det bare å gå og hente i. Hvilken type sko er det? Nei, det er vel A. Det er jo det jeg tenker.